Det 356 kommuner i Norge, og jeg skal besøke alle sammen for å finne Norges beste kommune. Første kommune Vennesla, og i denne testen så har jeg fire kriterier. Vi starter med kommunevåpen, som har noe trær, en elv og et par tannhjul i knæsj, rød og gul. Svake greier. Turistattraksjon. Tømmerrenna for folk som ikke redd for å lide en brutal død, for de legger ikke skjul på det farlig å gå på disse treplankene, men utsikten var fantastisk. Gatekjøkken. Etter anbefalinger fra diverse vendeordninger testet jeg ut matstedet Biffen, som et gatekjøkken og en lekebutikk, men snadderloffen var helt ok. Rådhus. Dette stygge bygget, rådhuset. Men besøksadressa dette megafine kulturhuset. Såpass forvirrende, men allikevel fint kulturhus. Dette gir da Vennesla kommune totalt 22 av 40 mulige poeng.